var ferdig med den første koronatesten. Gikk overraskende bra. Ventet på svar, da. Sette på noe til å trøve på banen. Veldig fint der, jeg er på vei med. Så det er planen videre i dag. Tidligere, Kasper, var det covid-test? Nå er det fotballbanen. En del lå da, men... ja. 99,999% sikker på at det er negativt, men... i hvert fall tatt oss turen til fotballbanen i dag. Sjukt fint vær. Hva er opplegget i dag, da? Bare sånn kjapt. Faen. Det var oppvarming først. Så litt forskjellige øvelser. Og så blir det litt prikkskyting og skyting. Ut for en rolig økt. Stod. Tredde meg. Fikk spist litt. Nå er jeg ute og jogge. Og der skjer jeg her da. Wow. Det ser helt sjukt ut. Ja, men som sagt, jeg er i hvert fall ute og jogge nå. Tar en rolig 40-20 økt. Så litt sånn skadeforebyggende for lysken og benene etterpå. Og forresten den. Gjessene har vært der i hele uka, så det er... Så det økte meg i dag rolig. Men det er viktig med noen rolig økte i... Eller på uka. Kanskje bare trene hardt hele tiden, det har vært tull. Few moments later. Nå har jeg jogget i rolig 10 minutter. Kanskje ikke hverandre nå, men... mistet tripoden min, så jeg er nødt til å bruke en stein for å sette opp kamera. Jeg tror jeg mistet den på rønningen. Så... må prøve å få funnet den. Skal vi bare springe rett frem dit, og så tilbake. Da er løpedelen ferdig. Har som sagt litt skadeforbyggende for lysken og beinene igjen. Men ja, det var bra ut. Vi puster litt, og det er det som er meningen. Mamma, kjære til min pappa. Hip-hop crew! Whoopi, bitch, I'm outside of some movie. Few moments later. Hey.
Det er greit, hvordan tror du danser, Kjæstegå? Rapskin. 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 Det er godt, det. Bra. Ja. Vi henter deg, ja. Sånn, det er fredag. Jeg skal færre en tur på sluppet nå, for å klatre litt. Også på søndagen så skal jeg spille kamp mot Rosenborg, treningskamp, så det blir spennende. Men nå kan vi snakkes når vi er kommet frem til klatrehallen. Da jeg søndag, duket for kamp mot Rosenborg. Klokka litt over halv fem nå. Vi skal kjøre til oppmøte nå. Oppmøte fem. Så vi kan snakke snart og komme til Lerkendal, eller til Halmarbanen da, som vi skal spille på. And always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire.